som nå er 23 år og gå gjennom min tredje gang som fadderbarn. Jeg skal sørme meg ta og voie opp til Gløshaugen. Jeg skal ikke gå og bli svett første dag jeg møter klassen min. Det sjekker jeg. Jeg elsker datatek. Dette er nettsiden min. Wow, det er hyra, det er så flink. Oi, hvorfor funker den ikke? På mitt institutt så er det så å si bare mannlige forelesere. Det som engasjerer meg er klimakrisen. Jeg vil løse verdensproblemer. Jeg skulle ønske jeg var litt mer stabil i livet. Jeg tok eksamen, og jeg tok et helt fag. Jeg kom med på uka.